Hello, slett. Håper du møter noen i en mørk gate, alene. Kvinner tjener mindre enn menn fordi de er svakere. Hvis man ikke lenger føler seg trygg på å ytre seg, hva står vi egentlig igjen med da? Vær mot andre som du ønsker at andre skal være mot deg. Så tror jeg du kommer langt på vei. Political incorrect, then. I'm ready. Mammaen til Thea Celine er en ekstra mamma og har vært det siden 5. klasse. Hun gjør meg veldig trygg på meg selv. Det gjør at man kan stå for seg selv, uttrykke følelser, si meningene sine. Ja, sikker på meg selv. På ekte, altså. Hater sånne pyser som deg. Kom dere ut av Norge, forbanna soper. Du er død. Når du var ny i Amnesty, hvordan følte du at det var? Hva er viktig for deg at er med i boka? Det du har vært på i dag, da, hva handlet det om? I dag så holdt jeg en workshop fordi at jeg og Victoria skal skrive en aktivisthåndbok for Amnesty. Hva er et nettroll? Noen som gjemmer seg bak skjermen. Som ikke bryr seg om de sårer andre mennesker? Ja, da er Anita det motsatte. Som med internett og Snap på Facebook og sånn, så er jeg veldig glad for at jeg ikke har mindre unger i dag. Men da tenker jeg det at det er den som skriver det negative. Kanskje ikke de har tryggheten i noen andre mennesker, da. Nei, du må ikke se hvilken farge. Kroppsspråk er 80% av kommunikasjon. Og det her mister man jo helt når man er på internett. Man snakker jo bare til en dataskjerm. Jeg er heldig som ikke har fått hets. Er ikke det sjukt? Julie sa at du skaper et veldig trygt rom. Jeg har vært mye hjemme, så jeg har kunnet gi den energien til å bry meg om de som er rundt, da. Og kanskje noen ganger vilt fremmede folk. Det skjer at det sitter fremmede mennesker i sofaen, for det er jo noen hun har plukket opp som hun skal hjelpe, liksom. Hun er der for alle. At man kan dele meningen sin er en av grunnsteinene det norske demokratiet er bygd på. Men så kan man ikke skrive enkle meninger engang, uten å få grov og netthets. Vi kan bry oss med andre, fordi man ikke kjenner dem. Hvis man har vokst opp med mye omsorg, så har man overskuddet til å gi til andre. På Instagram, hvis man følger NRK Nyheter for eksempel, og bare går ned i kommentarene, det står helt forferdelige ting der. Hør på det her, da. Hello, slut. You want my attention, right? Det er noen som får denne meldingen. Det skader demokratiet. Folk tør ikke å si det de vil. Vi må rydde opp på nett. Og det er alles ansvar.